President. Elektronisk kommunikasjon blitt stadig viktigere for hverdagen i et moderne samfunn. Formidling av dokumenter, ideer og tanker og utveksling av informasjon over elektronisk medium stadig viktigere i de senere årene. Likeledes det blitt stadig ganske normalt at elektronisk prosessering blir foretatt helt andre plasser enn der foretakene lokalisert. Bredbånd derfor blitt en forutsetning for et variert næringsliv og bosetting i hele landet. Komiteen mener at tilgangen til elektronisk kommunikasjon på mange måter like viktig som tilgangen på annen kommunikasjonsmidler. Derfor det naturlig at offentlige myndigheter fortsetter å utøve en sentral rolle i utviklingen av tilbudet. Utbyggingen av moderne bredbåndsnett selve grunnlaget for en sunn og god utvikling av distriktene. Tilbudet på mobildekning og bredbåndstilgang i mange tilfeller avgjørende for hvor unge mennesker vil bosette seg. Likevel har staten tatt et langt mindre ansvar for denne utbyggingen enn vei og jernbane. Norge var tidlig ute med å ta i bruk elektronisk kommunikasjon, og vi har ligget høyt på statistikken over tilbudet og bruken av elektronisk tjeneste. I de senere årene har imidlertid sakket akterut. En nylig kunngjort analyse av EUs e-government benchmark viser at Norge i dag forbigått av mange land i EU. I Norge bruker Fornyings-, administrasjons- og kirkedepartementet en bredbåndsdefinisjon med en hastighet på 640 km i sekundet. Denne bredbåndsdefinisjonen stammer fra stortingsmelding 49 fra 2002-2003, og gjør at norske myndigheter kan hevde at 99,7% av Norges innbyggere har tilgang til bredbånd. Flertallet i komiteen medgir at bredbåndsutbygging gjennom fibertilgang svært kostbar i Norge, med den geografien og bosettingen vi har. De kommersielle aktørene finner det derfor ikke økonomisk forsvarlig å bygge ut bredbånd til alle innbyggerne. Den teknologiske utviklingen hvor stadig høyere hastigheter oppnås gjennom bruk av allerede utbygde telefonlinjer, vil for mange være et godt alternativ i en periode. For en fullverdig tilbud vil det likevel være nødvendig med statlig deltakelse. EU-kommisjonen lanserte 19. mai 2010 en digital agenda for Europa i perioden 2010-2020. Målsettingen i planen at alle EU-borgere skal ha tilgang til bredbånd i 2013. At alle skal ha anledning til å koble seg opp til bredbånd på 30-100 megabit innen 2020. Og at minst halvparten av EUs husstander i 2020 skal ha abonnement på bredbånd med minst 100 megabit. Flere EU-land har lovfestet retten til god bredbåndsdekning, og Finland har for eksempel lovfestet retten til 1 megabit for alle i landet, og den skal utvides til 100 megabit i sekundet innen 2015. Den lovfestede rettigheten omfatter hele Finland, bortsett fra 2000 personer i svært avsidesliggende områder, og spesifiserer også avstand til tilknytningspunkt. Regjeringen gir uttrykk for at den vil fortsatt bidra til å øke mobildekningen og fortsette arbeidet med å tilrettelegge for bredbånd med tilstrekkelig kapasitet til å møte fremtidige behov, men har i denne sammenheng ikke satt noe mål for hastigheten og kapasiteten i en gitt periode. Mindretallet i komiteen, som her utgjøres av regjeringspartiene, understreker at kommersielle aktører nå bygger fiberbredbånd over hele landet. Og ved utgangen av 2010 hadde for eksempel 445 000 bredbåndsabonnement internett over TV-kabel, og det understreker også at utbyggingen av fibernettet viser at konkurransen virker, men det fortsatt slik at tilbudet veldig mye bedre i byene enn i spredtbygde strøk. Flertallet i komiteen understreker viktigheten av Høykom-programmet som ble opprettet i 1999, og den betydningen det hadde for utviklingen av bredbåndskommunikasjon i Norge. Fornyings-, administrasjons- og kirkedepartementet understreker i sitt svarbrev at bredbåndspolitikk i Norge basert på en markedsbasert utbygging. Flertallet tar ikke til orde for en fullstendig statlig styring av utbyggingen, men understreker behovet for en koordinering og viktigheten av en målsetting over en tidsperiode. Spesielt viktig her koordineringen mellom mobil bredbåndsdekning og fiberbasert utbygging. En stimulering til dugnadsdeltakelse også viktig. Flertallet vil spesielt understreke viktigheten av høyhastighetsbredbånd som ledd i en tilrettelegging for omstilling og vekst i kunnskapsbaserte arbeidsplasser.